Hei! Jeg heter Lise Telgøy og jobber i Akta Trøndelag. Og vanligvis så reiser jeg rundt i regionen og treffer folk og er på leir. Men akkurat nå er det litt mer hjemmekontor, sånn som mange andre har. Og så tror jeg sammen med mange andre savner virkelig det å kunne være i lag og det å møtes. I høst og vinter så har jeg blitt minnet litt på det bibelverset som står i Johannes 7 og vers 38. Der det står at den som tror på meg, fra hans indre skade, som skriften sier, renner elver av levende vann. Og tidligere i Johannes, i kapittel 4, vers 14, så kan han lese om Jesus sitt møte med den samaritanske kvinnen, der Jesus sier at den som drikker av det vannet jeg vil gi, skal aldri mer tørste. For det vannet jeg vil gi, blir i ham en kilde med vann, som veller frem og gir evig liv. Og jeg har tenkt en del på dette med det levende vannet, at jo nærmere kilden en kommer, jo mer bevegelse og liv er det på en måte dette vannet. Og at vann, det kan fortsette å renne om det så legger seg is oppå. Sånn som nå når det er så kaldt, så er det mange plasser at det ligger is oppå vannet, men fortsatt kan det være bevegelse under. Og vannet, det kan spre seg ut ved bekker og elver, kan renne videre til nye tørre områder og være med å gi liv. Og kanskje går det litt sent å begynne med, men i det vannet har begynt å renne, og kanskje neste gang det kommer mer vann, eller når det kommer påfyll fra kilden, så vil vannet renne litt fortere. Og i høst så var jeg så heldig å få være med på en barneleir vi hadde på Imi-stølen. Og det var litt sånn mot alle odds, for vi trodde vi måtte avlyse, men så kom det en hel gjeng med kjekke deltaker og ledere som var med oss på en fantastisk kjekke helg. Og på Imi-stølen, som jeg har prøvd å tegne logoen til her, så er det jo dette med at det er en elv som går ned her. Og det har jeg tenkt litt på, spesielt både før leir og etter leir, men dette med at på leir så får en mulighet til å bli kjent med Jesus. Og akkurat det var en av tilbakemeldingene vi fikk fra deltakerne, at det var så fint med de kveldssamlingene vi hadde rundt korset, et kors vi laget av lys, der lederne deler av si tro, og der vi bruker tid på bønn og lovsang. Det må være i lag, og det å høre mer om Jesus, det var noe som deltakerne satte sånn pris på. Og ellers var det jo at leir skulle vært i en vege, og hvorfor har han ikke leir hver helg? Og akkurat nå gleder vi oss jo bare til neste gang vi kan samles på leir og kan være i lag igjen. Men jeg synes det er så fint dette med det bildet på den kilden. For jeg tenker sånn som så den helgen, så er det litt som at i Imi-stølen fungerte som en sånn tilgang til kilden. Og at dette med det levende vannet kan spres ut til de ulike delene hvor deltakerne og lederne kom ifra. Og sånn tenker jeg det er for oss også. At det levende vannet, det er kilden, og så kan vi få koble oss på, og så kan det være med å spre vann ut til de nærområdene og de omgangskretsene vi har. Og så er det sånn at selv om omstendighetene er annerledes, så er kilden den samme. Og uansett hvordan vi føler oss, så kan vi få koble oss på, og så kan vi selv få denne tilgangen til det levende vannet. Jeg håper det kan være en oppmuntring, og så håper jeg at dere får gode tider fremover, til tross for at det er sånn som det er. Bruk tid på å lese Bibelen, bruk tid med hverandre, om det så er digitalt, eller om det er ute. Og ja, fortsett å koble dere på det levende vannet. Så ønsker jeg dere en god vei videre.